knipse mellom hver gang. Er ikke det greit? Så kult. Vi skal møte en familie som du kanskje har hørt om før, kjære lytter. Hvem er det vi skal møte, Bjørte? Tjukkasarane. Hvorfor det? Fordi i dag får... Det var motivasjon. Aner ikke. Nei. Men vi skal i hvert fall møte dem. Her og er de får legebesøk i dag. Det var helt unødvendig å si. Beklager, hva skulle du si, Steinar? Sa du av buksene i skjorta i dagen? Hei og velkommen til Giske. Her bor vi, brødrene Tjukkasarane. Oh, nei, vi er ikke tjukkasser, for vi heter faktisk tjukkasserane. Birger. Bjarne. Og bingo tjukkasserane. Og i dag får vi besøk av hjortejegerane. Ja. Og nei, hun jakter ikke på hjort. Nei, for hjortejegerane er hennes navn. Vigdis Åsil hjortejegerane, og hun er lege. Med tjukkasserane er nemlig plaget av kjønnsorganerane. Og nei, vi er ikke plaget av noen som heter kjønnsorganerne. Nei, for det svir i penisarene våre. Og nei, det svir ikke noen som heter penisarene. Nei, for det svir... Så, Birger, vi forstår hva du mener. Og årsaken til at det svir i kjønnsorganerne til tjukkasserne er at vi i forrige uke hadde besøk av oppkasserne. Og nei, hun kastet ikke opp. Nei, for hun heter faktisk oppkasserne. Tordis Anne oppkasserne. Og så hadde vi besøk av miljøgriserne. Og nei, de griser ikke i miljøet. Nei, for de heter faktisk miljøgriserne. Marit Ingvild og Sigrid Berit miljøgriserne. Disse venjentene ville så gjerne feste med tjukkasserne, fordi de ikke kom inn hos befølerne. Og nei, de ville ikke inn hos noen som skulle beføle deg. Nei, for diskotek her på Giske heter faktisk befølerne disco. Men oppkasterne og miljøgriserne var ikke gamle nok til å slippe inn hos befølerne. Men når tjukkasserne tar seg en fest, da er det ingen aldersgrense, det er det ikke. Nei, det er det ikke. Og det ble lett av en fest. Ja. Men på morgenkvisten så ville oppkasterne ringe til sadomasochisterne. Og nei, oppkasterne vil ikke piskes eller lignende. Nei, for taxisjåføren heter faktisk Ingar Ole Sadomasochisterne. Og oppkasterne ville kjøres hjem til keisersnittarene. Ja. Nei, hun var ikke gravid. Nei, for keisersnittarene er hans navn. Ingvald Bent keisersnittarene. Og Tordis Anne oppkasterne leier sokkeletasjen hans. Men så var kontantkortet til oppkasterne helt tomt. Men tjukkasserne tilbøy henne å kjøpe kontantkort av oss. Mot betaling, selvfølgelig.